Det ble null poeng på Tilia Marie Knudsen-Teien. Og vi kommer straks tilbake med styrpoeng. Neste mann til start er Tina Isabella Skjerve Eriksen på Castello. Og vi deler med at start nummer 71, Tina Bø Bakka. Og start nummer 73, Isabella Kerkvin på Norge Høyland. Holder seg styrpoengene til Tilia Marie Knudsen-Teien var 76 år. Og det er ledelse på henne.